to nasjoner, Sovjetunionen og USA. Det er utrolig hvor nærme en tredje verdenskrig kunne ha blitt utløst av disse partene. Dette var den kalde krigen. Verden var bokstavelig talt delt i to. Jernteppet skilte Europa etter krigen. På østsiden fant man Sovjetunionen med sitt kommunistiske styre, mens på vestsiden var USA med sitt kapitalistiske styre. Disse nasjonene fungerte som en styrende faktor overfor landene som slet med å reise sin økonomi etter 2. verdenskrig. Mellom Sovjetunionen og USA oppstod en voksende uenighet. Sovjetunionen følte seg truet av USAs ideologiske utbredelse. USA gjorde alt de kunne for å dempe motparten sin kommunistiske utbredelse, samtidig som de prøvde å styrke sin egen markedsøkonomi. Det var to store faktorer som regjerte den kalde krigen. Psykisk og økonomisk krigføring, samt teknologisk kappløp. Jeg vil fokusere på det teknologiske kappløpet, hvor de to viktigste elementene var våpenkappløpet og romkappløpet. Under den kalde krigen var kampen om å bli den ledende nasjonen innenfor romforskning et hovedmål for Sovjetunionen og USA. I 1957 så Sovjet ut til å vinne dette kappløpet, da de sendte ut den første satelliten i verdensrommet. Satelliten ble kjent med navnet Sputnik. USA skjønte at de måtte handle raskt. De bekymret seg for at Sovjet ville bruke satellitten sine til militære oppgaver. Dette ville føre til at USA fikk mindre internasjonal makt og innflytelse. USA svarte bl.a. ved å bygge opp romfartsorganisasjonen NASA i 1958, ett år etter at Sputnik ble skutt opp. NASA fikk i oppdrag å sende verdens første menneske ut i verdensrommet. I 1961 var det Sovjetunionen som istedenfor sendte det første mennesket til verdensrommet. Amerikanerne ble mer og mer bekymret. På dette tidspunktet sa den amerikanske presidenten John F. Kennedy at den første nasjonen som fikk sendt et menneske til månen, den nasjonen vinner. Presidenten mente at en slik bragd ville overgå alt mennesket tidligere hadde sett. Kennedy sin påstand viste seg å være rett. Månelandingen utført av USA den 7. juli 1969 blir sett på som den første prestasjonen innenfor romfartshistorien. Kappløpet forbundet med våpen var en stor faktor i den kalde krigen. På begge sider av det såkalte jernteppet foregikk det en maktkamp. Både USA og Sovjet bygde store styrker for å understreke maktforholdene. Avtaler og pakter på begge sider av jernteppet ble inngått. De to viktigste avtalene ble nærmest en utløsende årsak til krig. NATO-avtalen i vest og Warszawapakten i øst var militære samarbeid mellom statene på hver sin side av konflikten. Det ble et kappløp knyttet til oppbygging av tropper, fly og andre militære mål. Hovedfokuset var atomvåpen. USA utviklet atomvåpen under 2. verdenskrig. Det var amerikanske atomvåpen som langt på vei avsluttet krigen. Verden fikk se atomvåpens grufulle ødeleggelseskraft. Til tross for dette startet både Sovjetunionen og USA en masseproduksjon av atomvåpen under den kalde krigen. I 1962 følte Sovjetunionen seg truet av USA sine mange militære baser som var utplassert i Europa. I flere av disse hadde USA utplassert atomvåpen. Våpnene hadde rekkevidde helt til Moskva eller store deler av Sovjetunionen. På Cuba hadde statskupp inntruffet. Fidel Castro var den nye lederen av Cuba. Han var imot kapitalismen og innførte et kommunistisk diktatur på Cuba. Han trengte støtte for å kunne fortsette som leder i landet og vente seg til Sovjetunionen, som gikk med på å hjelpe Cuba økonomisk og militært på én betingelse. At Sovjet kunne utplassere atomvåpen på Cuba. Når USA fikk kunnskap om dette, ble de usikre og redde. En sovjetisk båt nærmet seg Cuba, og USA regnet med at den fraktet atomvåpen. USA hadde innført en blokade og sendt ut skip for å avskjære skipet. Lite skulle til før en atomkrig mellom to hissige stater brøt ut. Til slutt forhandlet de to supermaktene seg fram til at Sovjetunionen skulle fjerne atomvåpenet fra Cuba. USA på sin side lovet tilbaketrekning av atomvåpen fra Tyrkia. Sovjetunionen greide ikke å opprettholde det teknologiske kappløpet.
Stormakten hadde ikke kommet seg like godt økonomisk fra krigen slik som USA. Den økonomiske situasjonen var en av grunnene til at Sovjetunionen omsider gikk i oppløsning. Den kalde krigen varte fra 1945 til 1989, da Berlinmuren falt.